Jeg vil ønske deg hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så tilbake med en ny video. Jeg tilbake fra Oslo. Jeg har i dag en liten følelse på at jeg egentlig ikke har lyst til å si farvel til 2015. Men vi går inn i et nytt årsskifte nå, 2016, og jeg føler at jeg egentlig ganske klar for 2016 også. Uansett, jeg må si tusen hjertelig takk for absolutt all den støtten dere ga til Share Mercy, til det India-prosjektet som vi hadde på 24-timers-streamen, for jeg har selvfølgelig kommet hjem fra Oslo nå. Jeg fikk ikke nok tid til å lage videoer til en 3 dager jeg har bort, så det beklager jeg masse for, men jeg skal prøve å gjøre det til en del i en uke som kommer nå. Så uansett, jeg er litt rundt her og loker på Hypixel, for i dag så tenkte jeg at vi skulle spille litt Skywars. Skal vi se her nå, her tror jeg faktisk en karusell med noen hester, skal vi se. Oi, der da, se her da, wow, her var egentlig ganske fett da. Ganske kult koda også. Men uansett, yes, vi får komme oss til Skywars-lobbyen, så får vi til å spille litt av Skywars, for det er jeg egentlig ganske gira på nå, så. Jeg er egentlig ganske gira på Skywars, det er. Og der starter vi. Vi spiller på insta-mode, vi får først litt av den gear, det er superbra. Skal vi skjønne, vi må ned her faktisk, for her er kysten. Vi skal ta den her. Ja, vi fikk ikke så veldig mye bra her egentlig. Men det skal være 3 kyster, skal vi ikke da? Jeg mener at det skal være 3 kyster. Det kan godt være at det ikke er det lenger. Her er den, herlig. På vår enbue, sweet. Da må vi bare bygge oss rett ut i midten. Skal vi se om det er ingen lurifaksa. Skal vi se at han ikke får tak i noe snøballer og sånn. Det er bra, for da bare hopper vi rett i midten. Og så kommer vi oss videre. Skal vi se nå, har du lyst til å bygge over, eller? Altså, jeg har en ganske kraftig bue, hvis det er sånn, det er noe til hjelp. Skal vi se her nå, oi, han har sikkert noen ting han er, altså. Jeg har bare en følelse på at den der har et eller annet. Som vil si er ganske så bra. Oi, nei, ha det bra. Nei, du får ikke. Oi, oi, shit, nå kommer han der også. Damn, følte meg, ja da, du følte meg du, bare kom og følte meg du, vi gjør det. Oi sånn, shit, nå ser jeg meg her, oi. Nå tok han her killen mitt da. Skal vi se, nå er det sikkert på hvor mange piler jeg har også. Ok, han hopper bare, ok, så han der tror jeg har spilt det spillet her litt annet. Oi, shit, det er jo folk over, oh my god. Det er jo folk overalt jo, herregud, det er folk overalt jo. Det er folk overalt, med en gang jeg skyter og dreper en person, så kommer det en ny igjen og bare bling. Ok, kom igjen da. Hopper rett ned, får tak i noe bra, forhåpentligvis. Det er vel power 1, det funker. Hva vil skje her nå, tar vi med oss det vi forhåpentligvis trenger. Fullt arm allerede, det er jo supert. Få komme oss ned her, så får vi ta kista som er her. Her er den ikke noe bra. Så da er jeg egentlig klappet og klar for å komme meg rett over på den andre øya. Men er det noen spillere over her egentlig? Skal vi se om vi skal hoppe den her, så skal vi se om det er noen spillere her. Det må jo være en spiller her da. Ok, han vet ikke hva som skjedde med han, men han er i hvert fall ikke her lenger. Ok, da får vi litt bedre side, litt bedre gear. Ok, nei, men jeg takker ikke nei til det, altså. Jeg takker virkelig ikke nei til det. Skal vi se nå, her er det litt krig allerede nå. Det her tror jeg egentlig bare kunne hoppe over enkelt og rett egentlig. Men jeg tror kanskje jeg sparer det i stedet for det. 2, 3, er det her regeneration? Det er veldig sikkert. Ok, han der har ikke kjøst blitt. Da tar vi han enkelt og rett ut. Skal vi se nå, nå må vi få på oss power V-bue. Jesus. Der, spiser vi den, så skyter vi den der. Hvor mange av oss må vi ha for at den der blir drept, skal du se. Pass på at det ikke kommer folk bak oss heller. Det må jeg virkelig se opp for, altså. Det må jeg virkelig se opp for plutselig så er det en person her, altså. Au, det er bare å skytte på. Oi, annen trafikk jeg. Kom igjen. Shit, nå skjer vi den der. Wow. Nå må dere fighte. Oi, han rekker jo, jeg tok ekkeren. Så kommer det en annen person, hvorfor kommer det en annen person nå?
Kom igjen. Å herregud. Å herregud, nå banker hjertet mitt. Å herregud, det der var det mest insane. Jeg skjønner virkelig hvorfor det heter insane mode. Jesus. Woohoo. Det der var et skikkelig rush, altså. Ok, skal vi se nå. Det er 7, 6,5. Vet du, vi tar den her, vi gjør det. Vi tar den her, i stedet bare. Sånn, oi, au. Ok, du... Ja, altså, jeg har liksom en bue da, hvis det hjelper. Men jeg bommer da. Det mitt problem. Jeg bommer ikke, jeg. Men det der går best, det hjelper ikke. Skal vi se, skal vi generation. Det hjelper ikke, kompis. Jeg tar deg ut, beklager. Jeg tar deg. Det hjelper ikke. Skal vi se om jeg hadde noe bedre. Han kunne heve en sånn giftig greie på meg, men... Ok, nei, men jeg klager ikke. Altså, nå tok jeg han ut, da klager jeg ikke. Da er det ingen vits å klage. Når vi tok han ut, så er det ingen vits å klage, altså. Nei. Det er ikke det. Sånn, tar vi fire resistance. Skal vi se her nå. Det er kanskje lure ting jeg skal prøve på nå. Jeg føler det at hvis jeg går over her nå, så kommer han der, kisen borte der, til å skytte etter ham på meg. Det finner jeg ut veldig snart nå. Det gjorde han ikke. Da hopper jeg bare rett over her, og så prøver jeg å komme til midten. Forhåpentligvis så kanskje er det jeg som er den første som er i midten nå. Og det er jeg ikke, altså. Skal vi se. Hvis han der kunne bare følt etter meg, liksom. Kunne det vært kjempeartig. Sånn. Ja, nå påviste jeg meg også. Det var jo ikke så veldig lurt. Ok, jeg påsette meg noe lenge. Jo, ikke. Skal vi se nå. Hvor ble det noen andre ringene da? Akkurat her så begynte det å legge, altså. Ok, du hopper bare ned dit. Javel. Javel. Er det noen andre ting jeg kan ta med her nå? Som er i hvert fall litt bra. Alt sammen tror jeg er ganske flott lute av den kisen som nettopp var her. Hva er han der, eller? Kanskje? Jeg er litt usikker. Men uansett, vet du, vi skal ta oss, vi skal stoppe vannet til han eller kisen som datten er her. Nå er det sikkert garantert en bak meg her også. Men jeg skal stoppe vannet til han. Skal jeg gjøre. Så han ikke kommer seg opp. Kjære, hva i svarteste, der var du, vet du. Å, tusen takk, du bare rett på en blokk. Jeg hoppet egentlig i vannet der, men du plasserte en blokk rett foran meg. Ok. Og bam, boom. Nei. Ikke prøv deg heller, kompis. Ikke prøv deg. Nå stopper vi vannet til denne kompisen vår snitt her, vet du. Det er bra. Nå er det... To spillere igjen, vi har refill om 16 minutter, 15 minutter, ok. Nei, 15 sekunder mener jeg, nå holder jeg på å bable litt fyll her. Skal vi se her nå, sånn. Ok, det er liksom proof at det, ok, det funker. Fjell. Ok, der er refill, herlig, protection giver, den er bra. Den er veldig bra. Project Air Protection, ok, det er også ganske bra. TNT, jeg klarer ikke når vi får TNT, altså, vi er ikke det. Skal vi se, TNT, mer TNT, oi. Skal vi se, lava, det hadde vi natt opp, det trenger vi ikke. Blaze, og Protection gir vi der igjen nå. Og en del piler, det er supert. Og enda mer der. Men vi fikk ikke noe andre ting, altså, noe sånn, hva tenker jeg på nå, egentlig? Vi fikk liksom ikke noe sånn bue eller noen endepøl, vi gjorde ikke det. Skal vi se, vet du, hva jeg skal prøve å gjøre nå? Jeg skal prøve X-brøyene, yes. Ok, nå brenn. Herlig, og vi har allerede fått å skyte en del på han. Skal vi se her nå. Ok, nå tror jeg skjønner litt av en del oppover.
Oi, shit, shit, shit. Oh, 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 oh. Å, oh, herregud, det alltid artig å gjøre det der, det alltid artig å gjøre det der, altså. Når vi har masse TNT, så det dritartig å gjøre det der, altså. Det virkelig artig, altså. Det der artig, altså. Det der alltid, hver eneste gang jeg gjør det. Men vet du, da må jeg si, oi, sånn, hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå, Minecraft? Sånn, da må jeg si tusen hjertelig takk for å stå på videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den, jeg håper virkelig at du får ha en veldig fin dag, siden at det er nytt, eller det er årsskiftet nå. Har du koset deg med familie og sånn, og ser på raketter og sånn. Litt sånn utsatt her i Trondheim, siden at det er veldig mye vind i kveld. Men vi får se. Så jeg må si tusen hjertelig takk for dere så på det videoen her. Det har vært kjempeartig om dere kunne klikke på den tommelknappen. Det har vært kult om dere kunne kommentere hva dere synes også. Om dere har lyst på mer, det her er Skywars. Det er en serie som dere digger på kanalen i hvert fall. Dere får klikke på abonner-knappen, det har vært dødskult. Og så får du ta og ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video inn i 2016. Ha det bra.